Folk 3. Første innslag er Drømmen om St. Croix, skrevet av Klaus Hagerup, nå fremført av HRPS. Disse får du se igjen 3 ganger til, men følg med allikevel. Vær så god. Som er trommis, du er det, ikke sant? Det er det. Hvilket band er det du er med? Med Nei. Hvem er det, ja? Det er det andre bandet til de gutta her. Det andre bandet til de guttene? Ja, det er sant det. De har 4 stykker. Hallo! Kom hit da! Hei! Sett dere ned! Så var det deilig å spille ferdig den første gangen? Det var deilig å spille ferdig den første. Det var ikke det, nei. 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 Ja, det ser litt sånn ut. Ja, men hvordan tror du det blir neste gang, da? Hvordan tror du det blir neste gang? Hei, mamma! Det er min venn Ørjan! Ørjan sitter her! Se! Han kan spille tromme veldig bra! Bumps! Bumps! Det kan han! Skulle du spørre noe mer? Ja, dere spilte St. Croix, eller Drømmen på St. Croix, ikke sant?
Gjorde dere ikke? Nei. Gjorde dere ikke? Nei. Vi spilte den sangen, den som går sånn. Står i gammelt hus i denne byen. Boom, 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 boom. Huset som puster gjennom åpne dører. Boom, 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 boom. Ja, vi skjønte det nå, altså. Neste.